Nå er det sånn at smittetallene våre går nedover, og da kan vi åpne opp for at man kan ha mer besøk enn tidligere. Det gjelder også på 17. mai. Så nå er det sånn at du kan ha 5 gjester hjemme, enten inne i huset eller leiligheten din, eller ute i hagen. Det vi anbefaler å være ute hvis man har muligheten til det. Hvis alle gjestene kommer fra samme familie, kan det også være mer enn 5. For eksempel hvis det er 2 voksne som har 4 barn, så kan alle de komme på besøk til en annen familie. Hvis noen av gjestene er vaksinerte, så teller ikke de med i antallet. Det gjelder de som er fullvaksinerte, eller de som har fått 1 dose, og det har gått mer enn 3 uker siden de fikk den første dosen. Hvis noen av gjestene har hatt korona tidligere, og hvis de har hatt det de siste 6 månedene, så teller heller ikke de med i de 5 du kan ha. Husk at avstand er fremdeles viktig, så ikke ta imot flere hjemme enn det du har plass til, for at dere skal kunne holde en meters avstand. Treffer du flere grupper i løpet av en dag, så anbefaler vi at dere treffes utendørs, og passer på å ha god avstand mellom dere. Hvis man skal ha et arrangement på et offentlig sted, må det være en ansvarlig arrangør som står for dette. Arrangøren har ansvar for at smittevernreglene opprettholdes. Da kan man være inntil 20 personer utendørs og inntil 10 personer innendørs. Barnehagekohorter eller barneskolekohorter kan treffes hele kohorten, uavhengig av hvor mange man er. Og da kan det være med det antall foreldre som man trenger, for eksempel 2-3 stykker, for å kunne arrangere en sånn samling. Et 17. mai-tog, det vil være et arrangement. Og på arrangementet utendørs så er det maks 20 deltakere. Det inkluderer også publikum. Og det vil si at man ikke kan annonsere det hvis man skal ha et sånt tog. For da vil det tiltrekke seg mange mennesker. Til slutt vil jeg bare minne om de 3 viktigste smitteverntiltakene vi kan gjøre hver og en av oss. Det er hold avstand til andre, vær hjemme hvis du er syk og ta en test, og vask hendene ofte. Og så vil jeg gjerne ønske dere alle sammen en riktig god 17. mai.